Fjellbarna. Guiden til familie og friluftsliv året rundt. Fotturer, langrenn, alpint, klatring, fiske, pandling, alpeturer, teltturer. Av Eivind Eidslott. Boka er en guide og en inspirasjonskilde til barnefamilier som ønsker å drive et aktivt friluftsliv. Her forteller en familie om sitt friluftsliv, og gir tips og råd om aktiviteter, utstyr, førstehjelp, friluftsbarnehager og barnas turlag. For å lese mer om boken, klikk linken under.